Ok, nå har vi akkurat ferdigtrent. Vi har trent i 2,5 timer. Bås også trent litt. Og vi venter på Birk Ruud for å spille inn en ny episode. Jeg må si jeg gruer meg litt, altså, fordi han er helt syk i hodet. Og jeg er veldig spent på hva han kommer til å få meg til å gjøre. Hvordan tror du det kommer til å gå, Bås? Jeg tenker at av alle på langtlaget så er kanskje du som har minst kontroll på trampolinen. Og så er jeg spent på, skal du liksom gjøre alt du har trent på de siste 15 årene? Og skal du gjøre motsatt av det du har fått beskjed om. Ja. All teknikk skal bare bli helt fucka. Ja, trampoline hadde vært min sterke side. Og det er helt klart Birk sin sterke side. Men det blir også litt gøy å se hvordan Birk har prøvd seg på turn-teknikken, da. Ja. For det er ganske forskjellig. I turn så skruer vi ofte. Vi gjør salto, vent, og så skruer vi. Mens de går jo rett inn i skruen, for eksempel, da. Så det blir spennende. Nei, vi får vente på den, og så ta en Red Bull, jeg. I dag har jeg med selveste Birk Ruud. What's up? Han, du er vel en av de sykeste personene jeg vet om. Og, det var hyggelig. Ja. Du tar det som en kompliment. Ja, selvfølgelig. Fordi du er jo både død, altså du er drå på ski. Syk er bra, det. Og så dødser du som et helvete. Ja. Men i dag skal vi se om turen er noe du også er god i. Well, jeg håper jeg klarer litt. Idretten er basert litt på turen, så altså, det er mye flipping og twisting, da. Flip and twist. Det er jo mye av, da, så vi får se hvordan det går. Så vi ser på hvordan, sånn, hvor forskjellig det er, men hvor riktig det er på samme måte. Da bare starte. Let's go. Så det er challenge, og det som er med er at jeg tror at jeg kan alt når det kommer til trampoline. Det vi gjør er at vi ser hvor vi skal henge igjen. Hvor er det siste som skal komme okay. ut? Så skal du se bakken frem til du... Ja! Der. Det blir sånn... Da er det timing, da. Deng, deng. Bra. Ah. Okay. Fordi vi ser på en måte hva som skjer bak der, og så kommer vi opp igjen. Ja. Og så husker vi det som er bak, da. Ok. Der, da. Det er bra, altså. Så de skal fram, men ha de oppe først. Ok, sånn? Du skal liksom jobbe ned, og så ut på okay. siden. Sånn, ja. ja. Jeg skjønner ikke hvorfor det er langt med sånn over. Det er så vanskelig å komme seg forover, altså. Ja. Etter den første. Bra. Ja, nice. Nei, det var bra. Ok, skal vi gå videre på turen 1 santo forover, som vi gjorde til. Ok. Og så skal vi skru så sent som mulig. Fordi dere er jo, okay. dere drar den rett inn, ikke sant? Ja, vi spinner rett inn. Okay, så det er ikke så sent da, men det er litt. Det var verdt for å se det. Men vi går rett på 360. Prøver liksom å gjøre en salto først, og så 360. Salto først, og så 360. Ja. Det var faktisk ganske fint. Shit. Kan du ha proper der take-off, altså så. Jesus. Ja. Shit, ass. Er det noe jeg gjør, jeg? Nei, det er bra. Ok. Oh my god, faen, ass. Det der er... Jesus, ass. Vi putter en... Det er blooper, da. Oh, fy faen. Det er sånn, vi skal ikke ha noe skader i dag. Jeg er bare gønne på, jeg. Ja, det var lik, så lenge jeg ikke revnet, så er det helt fint, altså. Kunne det gå fint? Ja. Det var bare, hvis du får et slag, ja, så blir det sånn varm, sånn strømning. Ok, jeg får prøve igjen, da. Ta en Misty. Jeg må fortelle meg hva Misty er. du har liksom, ser for deg, du har et bord foran deg. Mm. Et bord? Et bord, ja. Ok. Skal du hoppe opp på bordet? Ja, ok. Skal du over og lande? Ja. Baklengs. Det blir sånn typ sånn sidelengssalto for oss, da. Ja, men du skal prøve å rulle enda mer over, for nå gjør du liksom på der. Ja, ok. Men du skal rett og slett. Du får prøve å flippe, du skal okay. rulle over det. Så du er aldri over hodet.
kroppen, eller bena går aldri over hodet, eller bena går over hodet, men kroppen din går aldri over hodet da. Ja. Ok, så det en 360 da, egentlig. Hæ? Det en 360 resten, bare hvor du... 540, vi kaller det 540, men det kaller det jo 180. For dere gjør frontflip 180. Ja. Vi kaller det 540 for at vi... Snur en gang på en måte. Rotasjonen vår jo 540 grader. Ja. Siden en flip 360. Ok. Og en flip pluss en 180 blir... Så når vi gjorde dobbeltsky da, synes du det? Så blir det 1080 for oss. 1080? Ja. Og da hadde vi kalt det liksom frontflip 1080 da, eller liksom... Ja. Eller ja, altså bio 1080 eller misty 1080 liksom. Let's go. Ja. Der var du innenfor. Jeg må ikke tenke, så jeg må bare gjøre. Jeg tenkte også vi må prøve, for jeg har sett du har gjort litt på den airtracken da. Ja. På den tømmingen. Ja. Fordi Arabi Backflip har jeg sett det der. Ja, Arabi Back kan jeg. Jeg kan, men jeg er ikke så smooth på alle de der turene bevegelsene, men jeg klarer jo å prøve alt du prøver. Eller du sier jeg skal prøve, mener jeg. Ok. Ja, men da gjør vi det. Chilleste for dere må være at dere kan trede i baris hver gang, helt lov. Det jo, vi gjør det for en grunn. Altså, turen, kulturen er liksom i baris. Fordi den, når du står på hendene sånn, så faller den ned og spiser ikke hvertfall. Ja, men det digg da. Ok, Arabi Strak da. Ja. Jeg tror vi driter i skruer, for da kan vi komme til. Fin, da. Ja, det dritfin. Ok, ja, ja. Fy faen. Fy faen. Shit. Den var saftig, da. Ok, let's go. That was a perfect double cork 1440. Ja, double cork 1440, jeg kalte den der på min språk da. Men dritkjekt. Hæ? Vi sier bare dobbelt-dobbel. Ja, dobbelt-dobbel, ok. Så hvis dere følger Birk på Instagram, så ser dere han legger ut sånne der, hva er det kallet? Jeg kaller det løypere. Ja, sånn, ja, parkour, jeg vet ikke. Ja, det er ikke bare hinderløype, ass. Ja. Det er det, men så hvordan bare dere hopper salter opp og sånne små stenger og sånt. Og det tenkte vi skulle gjøre i dag. Nå har vi laget en parkour-løype. Som jeg og Birk har brukt 5 minutter på dagen. Uh-huh. Jeg tenker du skal få lov til å prøve den først. Nei. Ok, ok, og vi må ha den flippen. Let's go. Flippen, kom på. Jeg gruer meg til den, så sykt. Damn. Let's go try to. Let's go. Jeg går da, du hoppa. Nei, grader.
Det den der, da. Faen! Den der. Det den som klarer den her. Make it or break it. Ok. Steiner litt der. Nei, gir han. Ja da. Kom igjen da. Fokus. Jeg må bare fulle for det. Frisky flavor. Good job. Så det er alle gjestene hatt, så å si. Ok. Da skal jeg i hvert fall legge meg inn på en... Det blir høyt av. I'm going top 3. Gjør du det? Yeah. Over et minutt. Hæ? Da sa du meg selv sånn, nei, jeg tror jeg klarer sånn 30 sekunder rett. Og så går du rett for en... Of course, jeg går jo alltid for en podium, men... Du slår Nico her, som Norges beste crossfitter. Da... Crossfitter? Mm. I'm gonna be him. I'm gonna be him. Yeah, I got it. I have to find it. Clear? Party. Go. Are we on this? I shot Nico. Vi klarer på ett minutt. Neste mann 1.06, så 600. Det 20 minutter. Det snart er snart. Fy faen, 1.24. Nei, det var nesten andreplass det. Men 1.24 er langt over det jeg trodde du skulle klare. Tredjeplass, vi slår den. Vi slår pallplassene hver gang. Tusen takk for at du kom, Birk. Tusen takk for at jeg ble invitert. Og så får jeg lykke til i sesongen din, og så takk. Gleder vi oss til å høre mye mer fra deg. I like måte. I hvert fall tusen takk for at du så på. Ta like og subscribe, og så ses vi neste video.